Ja, det var klokka 18, og selv om premieren på kaffebloggen ikke er ferdig, så starter jeg denne direkte sendingen nå. Men det er jo litt igjen av premieren enda da. Nå skal jeg bare finne ut at jeg har lyd her på dette her. Skal vi se, det hører vi jo fort. Skal vi se, hører fort. Står der og spinner akkurat så ingenting. Fort. Jo. Står der og spinner akkurat så ingenting. Fort. Jo. Og så ser billedkvaliteten ut å være 720. Så alt ser ut å være i orden. Og da er jeg også klar til å kunne lese kommentarer. Ja, foreløpig har vist ingen funnet kanalen, men Knut skrev nå i hvert fall i chatten at de skulle skifte kanal, så YouTube sender vel snart ut melding om at direkte sendingen er i gang, men det er klart det er en del som synes at dette her også er veldig spennende. Jeg synes jo det da. Jeg synes det er ikke bare spennende, men jeg synes også at det er vanvittig skremmende. Nei, jeg må få vekk lyden fra den sendingen. Jeg kan ikke sitte og høre på lyden av en annen kanal. Ja, nå har i hvert fall et par stykker kommet over til denne kanalen, og det er jo hyggelig det. Dere synes kanskje at kaffebloggen i dag ble veldig rar. Det synes jo jeg også. Jeg hadde egentlig tenkt å tilbringe hele dagen på helsesenteret til å ta en større prøve. Derfor så spilte jeg inn kaffebloggen i går. Men når jeg kom opp på helsesenteret da, så viste det seg at den maskinen de skulle bruke på en stor del av undersøkelsen, som gjør at det også skal ta mange timer, for da skal jeg være på en tredemølle og på ergometersykkel, og så skal det tas prøver innimellom og sånt. Det ene apparatet de skulle bruke, det var plutselig i ustand. Så det ble ikke noe av det. Så derfor ser jeg tilbake igjen her og kan ha direkte sending, for jeg hadde egentlig trodd at jeg knappast var tilbake. Men på torsdag, da skal jeg ta del 2 av denne her prøven. Og da blir det i hvert fall ikke noen direkte sending, men jeg skal ikke være der før klokka 1, så jeg tror nok at jeg får lagt det en sånn forhåpentligvis hyggelig kaffeblogg. De skal jo helst være det. Målet er jo at jeg lager hyggelige kaffeblogger. Jeg har ikke lyst til å lage noe folk blir deprimerte av. Så det å lage det tidlig om morgenen er vel knappast noen gode idé. I hvert fall ikke hvis jeg har sovet dårlig, og det gjør jeg veldig ofte. Jeg er ikke helt kaffer. Det er også noe legen skal prøve å se på. Problemet mitt er jo et veldig høyt blodtrykk da. Jeg sa det at jeg skulle ikke snakke om helse, eller for å si det sånn. Jeg gikk på SDI-kurs. Dette så jo ganske tullet ut. Hva for verden skal da stikke opp en hodetelefon der? Det så jo bare tåpelig ut. Sånn, prøver å få det til å se mer high-tech uten hva det er. Nei, jeg var altså en gang i tiden på en sånn SDI-kurs, Sales Dynamics Institute. Det var sånn, de kalte det for personlighetsutviklingskurs. Egentlig så var det kyniske salgskurs, det hele. Jeg gikk videre på noe som het ACT, så var det kurs for viderekomne, de som hadde lyst til å bli superstjerner, redaktører av egne TV-stasjoner for eksempel. Og jeg må jo si det at uten det ACT-kurset, så tror jeg kanskje ikke at man hadde klart å få til ETV. Så jeg tror kanskje at man skal si at Sales Dynamics Institute, de var jo inne på noe da. Men det å få tingene til å vare. Men i hvert fall, det de lærte oss, det var at du skal aldri snakke om din helse, med mindre du snakker om din lege. Så derfor har ikke jeg snakket så mye om helsen min i kaffebloggen. Men Knut skrev jo i kommentaren at han hadde hørt at jeg var veldig kortpustet. Og ja, jeg er veldig kortpustet. Jeg kan ikke engang røyke hasj. Altså,
hvordan gjerne gjort det, for det har jo så mye gode helsevirkende effekter. Det vil si, jeg ville jo røykt cannabis, eller marihuana selvfølgelig, ikke hasj, men jeg kan ikke gjøre det, for da må jeg blande det med tobakk, og jeg kan ikke gjøre det, altså, da får jeg skikkelig åndebesvær, så jeg kan ikke røyke, dessverre. Og så har jeg jo et blodtrykk som er litt over gjennomsnittlig høyt, da. Ja, nå har jeg jo byttet lege siden den gangen, da, men han første legen jeg gikk til, det var på det helsesenteret som ligger, for dere som er lokalkjente, baki der, sånn rett med siden av Easy og Peely, for dere som er lokalkjente i Merida. Det er jo en del av dere som ser kaffebloggen, som er ganske lokalkjente, rett over gaten for Easy og Peely. Han ble det kjekke lege det, da. Men du vet, det var jo overbelastet det helsesenteret. Så når de åpnet helsesenter nord, så spurte de om jeg kunne være villig til å være en av de som kunne overflyttes der til, og det sa jeg ja til. Men han legen da på det gamle helsesenteret, når jeg kom og viste han, jeg har jo sånn egen blodtryksmåler, og til og med legger blodtrykket ut på Facebook og Twitter hvis jeg vil. Men det vil jeg ikke, men han kan gjøre det. Jeg tilkobler iPhone-en. Hvor er det snakkes denne her? Jeg hører noe lyd her, jeg ikke irriterer. Ah, ok. Vet du hva det er? Så har begynt å lage lyd. Altså, han er ikke dumming, altså. Han er ingen dumming. Nei, det handler om internettadvokaten. Han skal snakke nå i 2 timer og 20 minutter, cirka, om EUs copyright-direktiv. Og hvis du gidder høre alt han har å si, og så Knut skrev i en kommentar, han var veldig anstrengende å høre på, det synes jeg også at han er. Men i løpet av 2 timer og 20 minutter nå, så kommer han til å gjennomgå hele EUs copyright-direktiv, og derfor forstår du kanskje litt bedre hvorfor at jeg er så bekymret for det. Skal vi se, jeg har ikke registrert den eneste kommentar her, så langt. Er det noen her i det hele tatt? Ja, det er 2 står der, så noen er der. I hvert fall, jo, altså, han gamle legen på gamle helsesenter, nå husker ikke jeg hva blodtrykket var, men det var noe sånn i størrelsesorden 260 over 180 eller noe der omkring. Han mente det var verdensrekord. Men det var målt på min blodtryksmål, og når han målte den liten stund etterpå, så ble det ikke fullt så gale, men han sa at han hadde aldri målt så høyt blodtrykk noensinne. Så det sliter jeg med. Og nå er det rett eller annet med nattesøvnen min, så er jeg helt på trynet, sånn ødeleggende fullstendig. Nå, hva som skjer her? Ja, jeg vet ikke hva som skjer her. Sånn. Nei. Men nei, det er vist i orden. Det er vist i orden. Jeg er en gammel mann, jeg er ikke så flink på dette her med internett. I min ungdom så var jeg resere på all sånn ny elektronikk, men i dag så, vel, for skal vi se hvor mange år siden er det da? Det må ha vært i år 2000, det, ja. Nei, det må ha vært våren 2001, våren 2001. Da skulle vi leie hus på Sørlandet. Både meg og Gerda, og Endre, og ja, Cleo og alle sammen skulle leie hus på Sørlandet. Og jeg hjalp meg og Gerda med å finne et, og jeg kjørte sammen med han som skulle leie ut huset. Og han sa det at jeg er en av de som er i ferd med å miste grepet, sier han, for at det er for 1 år siden, så visste jeg 100%
alt om PC-er, jeg visste alt om data. Men i løpet av ett år så hadde han da klart å dette av, og jeg vet ikke helt hvordan det ligger han med han, og han med han nå da, etter så mange år. Han var jo eldre enn meg den gangen, jeg tipper han var, jeg var ikke sinnssykt mye eldre enn meg, 10 år eldre enn meg eller noe sånt, jeg vil si han er 70 nå, så han er i hvert fall pensjonert. Jeg garanterer at han vet i hvert fall ikke alt om data lenger. Jeg tror ikke det er noen som gjør det. Nei, det... Jeg skal ikke si at jeg ønsker meg tilbake til analoge tider. Sånn... Som jeg hadde noen... Vi hadde linjer... videoredigering når vi lagde TV-programmer, det vil si at vi hadde en videospiller som spilte av, og så hadde vi en videospiller som gjorde opptak. Så du begynte med det første bildet du skulle ha i videoen. Hvis det var Kulturmagasinet, så begynte du med logoen til Kulturmagasinet, og så begynte du gjerne med bildet av meg som satt og introduserte det første innslaget, og så ja, bygde du opp programmene sånn etter hvert. Og så fikk du gjerne en idé om at det hadde passet bra å ha inni der. Men det var ikke mulig. Du kunne ikke forandre noen ting. Det tok for lange tid. Så hvis du hadde gjort en tabbe, eller et eller annet som kunne vært gjort bedre, du kunne ikke sitte og forandre på det den gangen. Men i dag så har du noen linjer redigering. Du trekker videoklippene hvor som helst, og... forandre de og kopiere de, og ja, det er jo helt annerledes i dag, altså det å lage videoer i dag, det er sånn at alle kan gjøre det. Mens vi gjorde det, da var det skikkelig slit, om å si det. Og så var det på toppen av helt, altså, mekanikken i disse profesjonelle videospillerne. Jeg brukte jo noe U-matic i mange år, og det var jo samme som NRK brukte. Men de var en mekanisk veldig, veldig ustabile. Vi hadde 3 stykker, for at en av dem var konstant på service, og vi trengte i hvert fall 2 for å redigere. Så nei, det var veldig ustabile greier. Og senere så fikk vi Betacam, som var den nye standarden som NRK også oppgraderte til, som hadde samme type utstyr som NRK, så det var ikke at vi hadde dårligere utstyr. Rett og slett er det bare det at det TV var ganske dårlig kvalitet på den tiden. Og så er jo det at en del av de opptagene som ligger på YouTube, de er jo da digitaliserte og lastet opp. På den tiden hvor YouTube bare aksepterte små filer, så de er jo da ikke digitalisert med optimal kvalitet. Og det finnes jo ikke noe bedre versjoner av det tilgjengelig, det er jo synd. Altså, jeg har en kjeller full i kassetter. Rikt nok så hadde vi en vannlekkasje. Naboen hadde en vannlekkasje. I sommer så gjorde at en tredjedel av alle kassetterne er kastet på båset som vannskader, men det er i hvert fall en hele bråte med kassetter igjen. Blant annet originalkassetten til Ingenting. Og det er litt synd da at det ikke... noen har spillere til det. Altså TV Vest, de skal vise. Jørgen ringte meg for ganske lenge siden, spurte om det var greit at de viste et innslag med Ingenting på TV Vest. Og du kan si at jeg hater navnet TV Vest, og så må jeg beklage, nå må jeg si hva jeg mener med hate. Det er bare å mislike meget sterkt. Ikke noe verre enn det. Altså, det er noen som legger for mye følelser i det ordet. Jeg bruker ikke noen energi på å hate noen ekstra. Nei, altså, det er språklig misforståelser. Det er forskjellige oppfattelser av hva ordet betyr. Så nei da, jeg hater navnet TV Vest betyr at jeg misliker meget sterkt navnet TV Vest. Hadde nå bare Jørgen og Geggen skiftet navnet de kjøpte konkursboet etter TV Aftenbladet, så hadde jo alt vært så mye bedre. Men uansett, jeg har ikke noen nag til Jørgen, ikke på noen måte. Jeg har alltid likt han.
på Radio 1, og når han var borte i Oslo og jobbet litt på NRK også litt sånn en liten stund, jeg synes de programmene var veldig bra. Så nei, Jørgen har alltid vært en bra, både radio- og TV-mann. Og han ville da bruke noen klipp fra TV, og på førstkommende tirsdag nå så kommer det et av de med ingenting. Og det har han da lastet ned fra YouTube. Jeg sa til Jørgen at jeg har originalteipen liggende i kjelleren på Betacam. Ja, sier Jørgen, men vi har ikke noe avspillingsutstyr med heller. Så det der er jo et litt av et problem. Hvordan i all verden skal du få Betacam-arkivet vårt over på, holdt på å si, på YouTube? Men så har du noe hensikt da. Altså, hva kommer til å skje med YouTube? Altså, jeg har enda det første gang det gode å se noen lage en video, og jeg utfordrer alle som ser på nå til å sende meg en lenke til en video hvor noen sier at EUs copyright-direktiv ikke vil ha noen ting å si for vår bruk av YouTube og Facebook og Twitter og Instagram og LinkedIn og ja, alt sammen, rett og slett. Altså, hørte dere ikke hva Torgeir Waterhouse sa, den friken? Han ser i hvert fall ut som en frik. Derfor stoler jeg på han. Dessuten det han har kommet med av, skal vi si, dommedagsprofetier før når det gjelder internett, det har nå vist seg å stemt, så han er jo litt sånn informert. Den godeste Waterhouse. Så, når han sier at dette her kommer til å forandre det med, sånn som vi kjenner internett totalt, så må vi jo bare tro på han. Og så ta gjerne litt tid, og så hør på han der han Legal Descent. Han er jo fremdeles live på kaffebloggens premiere. Akkurat nå fremdeles, da. Han er litt tung å høre på, men han går gjennom hele copyright-direktivet. Jeg har hørt på han, jeg har faktisk tenkte å høre han enda en gang for å høre om det var noe jeg har misforstått, for at jeg har jo ikke lyst til å krangle med folk, altså. Vi skal jo ikke sitte her og skjelle hverandre ut, sånn isfronter og sånn at det, altså, jeg har ikke lyst til å føle meg latterliggjort på grunn av at jeg tror at det verste som kan skje, kommer til å skje. Jeg tror faktisk det. Og jeg tror Knut også har litt rett at det, på lange sikt så kommer det til å gå bra. Men så er det da, hva med alt som nå ligger på serverene til YouTube? Er det da slettet? Altså, jeg har ikke kopi av de videoene. Og hvis jeg skulle begynt, selv om jeg hadde hatt kopi av de videoene, så ville det tatt så lange tid å laste det opp at jeg vet ikke helt om jeg hadde levd så lenge. Jeg har jo brukt 10 år omtrent på å laste opp det jeg ser på YouTube nå. Jeg var jo en av de første som begynte å bruke YouTube faktisk. YouTube ble jo startet av idealister, det. Så virkelig hadde jeg lyst til å sende selv. Idealister som synes at noe av det mest tøffe i verden, det var at elefanter hadde lange snabler. Det er YouTube-video nummer 1 det. Jeg er nå på zoologisk hage, og disse her kjekke karene her, sier en av elefantene bak seg, de har, det er mest utrolig med de at de har snabler, sier han. Det er en sånn koselig video, skal vi se om jeg kan finne den. Jeg har den vel til og med liggende her. Jeg synes det er noe YouTube-klassiker. Så det er rart hvis jeg ikke hadde den, men å finne den, det er vel gjerne en annen sak. Det er ikke så tyse, kanskje. Jo da, der er den. Skal dere se. Dette er altså den aller, aller første videoen noensinne opplastet til YouTube. Så dere forstår jo at det var jo idealister som startet YouTube. De var for at vi skulle kringkaste oss selv. Se her. Dette er den første. All right, so here we are, one of the elephants.
cool thing about these guys is that they have really, really, really long fronts, and that's cool. And that's pretty much all there is to say. Ja, det var ikke så mye mer å si, men at det en enormt kule video, den aller første videoen på YouTube. Ja, nei, altså idealister som startet det. Google også ble jo startet av idealister, faktisk. Det litt sånn vanskelig å huske på sånn i ettertid, men det gjorde jo faktisk det, altså. Skal vi se, de ble startet på et eller annet universitet, nå skulle jeg ha forberedt dette her, for endre kan jo dette her på rams. De ble startet på et universitet og brukte det universitetet sin server til å drive Google søkemotoren på, og holdt på å bli uthevet av universitetet på grunn av at de brukte for mye av serverkapasiteten og av nettrafikken, altså hele universitetet sin nettaktivitet ble så slået ned på grunn av at de hadde lagt Google søkemotoren. Så han holdt på å bli nedlagt allerede der, ble startet av idealister. Facebook ble startet av folk som ikke engang visste hva de holdt på med. Om det var idealister eller en Zuckerberg, jeg vet ikke helt. Han stjal i hvert fall hele konseptet fra en kamerat da, som hadde skrevet. Den originale Facebook, publiseringsverktøyet, men Facebook har blitt veldig uinteressant, altså. Det er jo bare krangling om muslimer og nei, altså. Jeg gidder nesten ikke være inn. Jeg prøver å komme meg innom Facebook hver dag, for det er et par kjekke, det er kjekke jenter blant annet, så sender meg hyggelige meldinger hver morgen, så de må jo inn og like. Så jo, jeg er innom Facebook, men jeg synes det har blitt ganske for et nettsted. Jeg merker det ikke en eneste kommentar i, ikke noen spørsmål, ingen kommentarer, ingen som lurer litt på kaffer, jeg tror, på de som lager videoer om EUs copyright-direktiv. Kaffer, jeg tror på han derne friken, han Torgeir Waterhouse. Jeg har ikke hørt noe annet. Jeg har hørt folk som anklager meg for å være en slags dommedagsprofet, men jeg har ikke hørt noen sånn veldig gode motargumenter for hva for det ikke skal skje. Altså, jeg har blitt tatt av luft og svært mange ganger. Som radiopirater så drev vi jo og sendte og ulovlig da. Og når det, vi vant jo den konkurransen mot NRK-monopolet, men vi tapte på en måte også. For dette som radiopirater så var vi jo på luft da. Når vi søkte om konsesjon så fikk vi ikke det på grunn av at vi hadde vært radiopirater. Altså du kan jo høre et opptak som ligger på YouTube. Det heter NRK i søkelyset om piratradio, tror jeg det heter. Jeg tror du finner det med å søke etter det. Da kan du høre, altså, Bjørnar snakker jo på telefonen, på et telefonprogram med Langslett og spør om han vil tilgi radiopirater, hvor Langslett sier nei, han har ingen fullmakt å gi absolusjon til radiopirater. Beklager, sier Langslett. Så det ble jo at en annen radiopirat fikk konsesjon i Stavanger i stedet for da. Ikke at han hadde sendt noe piratradio han, det er bare at han hadde sluttet 8 måneder tidligere enn det vi sluttet. Så han fikk konsesjon. Det førte jo til veldig mye sånn ufred. Ja. Altså er det noe som har vært preget av ufred, så er det vel hele radio- og TV-miljøet i Stavanger i alle år. Det har vært full krig og full krangel og full splittelse og sånn at det blir ganske dårlig av. I alle år, mellom alle stasjonene, en del av de stasjonene var jo alldeles forferdelige også, det må jeg bare si, men så var det noen som var gode også.
Og Jørgen jobbet på en av de som var gode, så han hørte jeg mye på. Han og så Time, han hørte jeg også mye på. Så det var ok, det var bra. Men det var veldig mye dårlig også. Men i dag så har det jo blitt sånn at du får jo ikke konsesjon til hverken radio- eller TV-drift i Norge. Det er helt umulig det. Prøv å søke, skal du se om du får. Garantert ikke. Den der med konsesjonen til TV Vest, den har jo... Altså, det skal ikke jeg klandre TV Vest for det er jo statens medieforvaltning som har håndtert saken helt feil. Men de fikk jo konsesjonen opprinnelig bare for 5 år. Så skulle han utlyses på nytt. Og vi holdt jo ut da i Norge i 5 år. Da ble aldri utlyst noen ting. Så etter vel 7 år, etter en del år i alle fall, så gatt vi ikke mer da, og fant vi ut at det slaget er tapt og reiste til Spania. Problemet er at hvis nå YouTube skulle bli nedlagt, sånn som mye tyder på da, Knut er ikke enig, men det er mye som tyder på det. Knut, finn en video fra en som sier at det ikke vil påvirke YouTube i Europa. Prøv å finne en video, så kan jeg gjerne ta den med i kaffebloggen. De sier at alt vil gå bra, men jeg har ikke til nå klart å finne noe sånn selv i alle fall. Jeg har funnet noen videoer som er så deprimerende at jeg nesten ikke orker å se dem. Altså sånn virkelig sånn dommedag-videoer som jeg ikke har tatt med i kaffebloggen engang, fordi at jeg synes de er... Til og med jeg synes kanskje at de er overdrevne. Men er det noen grunn til å ha tiltro til politikere da? Vi har jo sett hva politikerne gjør. De har jo aldri likt at vi har ytringsfrihet. Og det er jo det han snakker om der da, han også. Altså dette her er jo et angrepp på ytringsfriheten vår, det som EU holder på med nå. Det er ikke... De påstår at det er på grunn av at artisterne skal tjene mer penger, men ærlig talt, altså, YouTube har jo et veldig fungerende, sånn, de gjenkjenner hver eneste musikkbede du bruker, de gjenkjenner hver eneste filmklipp du bruker, de fordeler inntekten av reklamen på de videoene på de som har copyright, materiale i videoen de, så alle er egentlig fornøyde, bortsett fra EU. For EU har lyst til å stoppe kjeften på oss. Det er det det går i. Det der er et påskudd. Så de bruker, akkurat sånn som i Norge, så prøvde de jo å stoppe av sin frie virksomhet med å pålegge en dobbelt tonoavgift. Ikke sant? Altså han måtte jo betale toneavgift når han sendte satellittradio for hele Norge. Og da hadde han jo betalt toneavgift for hele Norge. Og så når folk da, lokale norske radiostasjoner videre sendte han, så forlangte de toneavgift for det også, altså dobbelt toneavgift. Men altså han hadde jo allerede betalt toneavgift basert på hele Norge. Nei, de prøvde så godt de kunne stoppe annet, for de ville rett og slett ikke ha en norsk satellittradio, myndighetene. Men til slutt så måtte de jo gi opp det, og så annet han sender i beste velgående. Så hvis du har lyst til å høre litt alternativ radio, så kan du godt gå inn på Skansat. Ikke musikk for meg, selv om jeg er voksen. Det er musikk for litt, skal vi si, voksnere enn meg til og med. Men annet en god mann. Han er en ytringsfrihetens mann. Jeg hadde mye samarbeid med han, med mange rare samsendinger. Men se, er det noe galt med chatten her, siden det ikke kom en eneste tekst? Men se, jeg må skrive test om den kommer frem. Ja, han gjorde jo det da. Kommer frem, test, står det nå. Så jo, det er ikke noe galt med chatten, det er bare at det er ingen som vil chatte. Ingen spørsmål. Nei, nei.
Nei, jeg fikk i hvert fall som sagt konsesjon til å leve en stund til, så dere blir ikke kvitt kaffebloggen før YouTube stenges ute. Ingen nye kommentarer? Nei. Ingen nye kommentarer? Nei. Da kan jeg bare egentlig anbefale oss å gå tilbake igjen til den sendingen der da, ifra han, hva er det noe sånt? Ah, han har en kvide tekst nå. Ifra han YouTube-advokaten, Legal Dissent, kanskje til og med spoler tilbake. For du har jo funnet at du kan jo gjøre det i både en premiere og i en direkte sending, så kan du spole tilbake. Han holder bare på å vise artikkel, ja, der var han tilbake. Han viste bare tekstene fra artikkel 13. Hele copyright-direktivet går han faktisk gjennom. Han er veldig omstendig. Så jeg kan bare anbefale å gjøre det. Så den sendingen pågår nå, men som sagt, det går an å spole han tilbake. Eller du kan begynne å se han nå, så kan du se han fra starten av når han er slutt. Nå kommer litt piratradio også helt til slutt. Ja, for det at vi var jo pirater en gang i tiden, og jeg minnes litt av den historien når han her er utpratet, men det er nå en liten stund til. Da kommer det litt piratradio-historie. Så, la meg se. Det var jo en veldig, veldig daff og for så vidt lite givende direkte sending dette her, da. Så skal vi ikke si at jeg synes det var noen sånn fantastisk stor suksess, men nå får jeg bare si at prøv igjen på onsdag og se da. Det var ikke en eneste kommentar, det var veldig spesielt. Nei, bare vær som dere. Det synes jeg var spesielt, ja. Ja, med mindre det har kommet en linktekst, så gjør at ikke andre enn meg selv kan skrive det. Nei, jeg tror ikke det. Nei, tusen takk til dere tre, i alle fall som har sett på. Fire var det vel til og med en liten stund. Så prøv å bruke fingeren litt mer neste gang, da. For det at jeg ser jo at seertallene på kaffebloggen er i fritt fall. Men hvis det blir for låge, så ikke sant, så så gidder jeg jo ikke, selvfølgelig gjør jeg ikke det. Det må ikke bli forlågt. Men jeg er glad for alle som har sett på, for alle tre. Selv om jeg synes det var veldig lite. Men, dere får ha en riktig fortsatt god mandag. Så nå kan jeg snart ta og finne meg noe bedre enn Cola Zero. Jeg tar seg ut og drikker øl på TV hele veien, gjør du det? Nei, jeg skal gjøre det nå. Får ikke dere se. Nei, det er en ny kaffeblogg i morgen klokka 17, antar jeg. Jeg kan jo aldri love noe. Men som sagt så fikk jeg i hvert fall konsesjon på å leve et år til, så det høres jo bra ut. Hjelper litt på humøret det, for å si det sånn. Men se om du ikke klarer å orke å få med deg hva han snakker om, Legal Dissent. Jeg synes det er alvorlige greier, det der. Alvorlige greier. Prøv å få det med. Da snakkes vi i morgen på chatten i kaffebloggen, håper jeg. Det har ikke vært en kommentar på chatten i dag, altså. Det er jo helt spesielt, men jeg håper det blir mer aktivitet i morgen. Ha en riktig, riktig god mandagskveld alle sammen.